To kreftleger på Haukeland sykehus kan ha løst gåten rundt den mystiske sykdommen ME. En helt ny studie viser at ME sannsynligvis skyldes en defekt I immunforsvaret og ikke en psykisk sykdom. To av tre pasienter ble bedre med en ny behandling som på sikt kan hjelpe flere millioner pasienter verden over. Jeg var på tre dager siden fra torsdag til lørdag på skitur. Og så var jeg på enda en skitur på søndag og skitur I går. 26 år gamle Elene trodde hun ville være sengeliggende og syk resten av livet. Men nå har hun fått en ny sjanse. Jeg trenger ikke akkurat spare det på kanotur. Kreftene har plutselig kommet tilbake etter 9 år med diagnosen ME. Hun var bare 15 år da kroppen sluttet å fungere slik den skal. Jeg hadde veldig mye sånn muskelverk. Jeg ble sliten av lyder. Jeg svettet veldig mye. Jeg var svimmel. Jeg føler rett og slett sånn dårlig og uggen. Og det mest plagsomme for meg har jo vært det at jeg har ikke hatt energi. Hun lå I senga eller på sofaen store deler av døgnet, men tvang seg til å gå på skole. Hun hadde egen seng for å klare dagen, og det tok henne hele 9 år å fullføre videregående. Se her, alle årstallene. Jeg begynte I en reform og sluttet I en annen reform. Dette var min deltagelse. Hun måtte sette seg på bussen og kjøre ned til skolen og kjøre tilbake igjen. Det var sånn jeg var med. I verden. Fremtidsutsiktene var dystre. Men så endret alt seg I 2008, da hun som en av de tre første I verden på Haukeland Universitetssykehus fikk muligheten til å prøve en ny medisin mot ME. Overlege Øystein Fluge på pasientvisitt. Går bra, Anna? Ja. Det lille eksperimentet Elene deltok I har vokst til noe mye større. Ingen ubehag. Det hele startet med en kreftpasient som også hadde ME. Etter cellegiftbehandlingen ble hun ikke bare bedre av kreften, men også dramatisk mye bedre av ME-sykdommen. Øystein Fluge og kollega Olav Mella ble svært nysgjerrige på hva det var som skjedde. Helt overraskende for oss og for pasienten så begynte symptomene som kronisk utmattelsessyndrom ga henne å bli borte. Utmattetheten. Lyd og lys over ømfintligheten, smertene, alle symptomene begynte å komme seg. Det var denne kreftmedisinen, rituximab, som ga et så dramatisk resultat. Tilsammen 33 ME-pasienter ble testet over flere år, og to av tre ble mye bedre, eller helt friske. Tåken lettet I hodet, jeg klarte å konsentrere meg, jeg klarte å lese, jeg klarte å gå lange turer. Jeg kunne løpt på Ulriken uten noe problem. Det var bare helt fantastisk, og det var akkurat så livet bare kom tilbake igjen på fullt. Legenes forskning tyder på at ME skyldes celler I immunforsvaret, som nærmest løper løpsk og angriper kroppen. En såkalt autoimmun sykdom. Medisinen rituximab sprøytes inn. Den fester seg til cellene og uskadeliggjør dem. Slik kan pasientene bli friske igjen. Vi tror det en autoimmun sykdom som rammer en del av det såkalte sensoriske nervesystem, der det som hvordan hjernen mottar signaler fra resten av kroppen. Rundt en tredjedel av pasientene har ikke opplevd noen bedring, og det en viss fare for tilbakefall og et svekket immunforsvar underveis I behandlingen. Likevel ikke legene I tvil om at det riktig å fortsette. Jeg tror mange som omkring ikke fullt klar over hvor hemmet livet til pasienter med ME. Mange pasienter har en elendig livskvalitet, og det det som har vært mest oppmuntrende å se at vi faktisk kan snu livet til pasientene. Helt utrolig. Å kjenne kroppen fungere igjen, det var helt utrolig. Å kjenne energien og bruke energi og restituere etterpå. Elene var nedkjørt og syk I 9 år, men I dag hun helt frisk. I vår fullførte hun friluftslinja på Sogndal Folkehøgskole. Skal vi ha med sag? Åja, til bål og sånn. Når folk spurte hvor gammel jeg var, så da liker jeg å si at den offisielle alderen min, den 19-20 rundt der, fordi at jeg på samme sted I livet som de. Fordi at livet mitt har bare stått på pause en stund.
Nå må leger og forskere prøve ut den nye behandlingen på enda flere pasienter. Det kan gå flere år før den tilbys alle. På sikt kan forskningsgjennombruddet hjelpe 15 000 norske og flere millioner ME-pasienter i resten av verden. Hadde du trodd på nå tilbake at du skulle komme hit? Nei, det er helt vilt. Det var faktisk etter den første turen her, så jeg ble nesten helt rørt når jeg kom ned igjen, rett og slett. For det var helt uvirkelig. Åh, dette blir deg. Nå koser jeg meg. No way. She can easily run up. I want this drug. Professor David Bell er en av verdens fremste eksperter på ME. I've not seen results like this in any medical study in the 25 years that I've been in this field. So that these are extraordinary. I tillegg til Bell har TV 2 latt fire andre professorer i medisin vurdere den nye ME-forskningen. Samtlige sier at dette er et stort gjennombrudd fra de to legene på Haukeland. First of all, it is the first treatment that convinces me that there is a potential therapy that can make people recover after they've been sick for up to 5 years. The second reason it's a breakthrough is that it points the research in an entirely different direction. Now we need to look at the possibility of ME being a autoimmune disease. Også sykehusdirektøren på Haukeland tror vi kan være vitne til noe stort. Det smaker av en stor oppdagelse. Jeg har sterkt følelsen av at her er det et gjennombrudd, og dette vil bli fort tjenlig for en god del av disse pasientene. Dette er viktig. Ja, da har vi med oss generalsekretæren i ME-foreningen, Anette Gilje. Aller først kan jeg si gratulerer til deg på en dag som dette. Ja, det er en fantastisk dag med fantastiske nyheter. Dette er en nylig undersøkelse av Sintef, viste altså at halvparten av norske leger fortsatt tror at ME er en psykisk lidelse. Tror du at det vil forandre seg nå? Det tror jeg det må, for nå er det bevist at det er noe feil biologisk, at det er en autoimmun sykdom, og ikke minst at det kan finnes behandling på sikt. Så det er utrolig gode nyheter, og det tror jeg også mange leger blir glad for. At de ser at nå kan de hjelpe en pasientgruppe som de faktisk ikke har visst hva de skulle gjøre det med. Og så er det også norske leger som står bak. Blir dere da ekstra stolt? Det er klart vi gjør det, for det er jo banebrytende den forskningen de har gjort. Og så har de sett veldig mange som har ME, og de har studert dem, og de har nå sett at de kan hjelpe dem. Så de har blitt tatt på alvor av norske leger, og det er en fantastisk ting. Man bruker kreftmedisin for å kurere ME-pasienter, og det vil flere være skeptiske til. Forstår du det? Ja, det er klart det, og det kommer litt an på om de vet hva ME er eller ikke. Nå brukes denne medisinen også for andre autoimmune lidelser med god effekt, så det er ting som er utprøvd over tid, og hvor bivirkningene er minimale i forhold til de omkostningene det er å ha denne sykdommen. For mange er veldig, veldig dårlige. Ja, og man er altså ikke klar over foreløpig, man vet ikke rett og slett hva langtidsvirkningene av denne behandlingen vil være, men dere vil også oppmuntre deres medlemmer til å ta denne behandlingen når den blir tilgjengelig. Altså når behandlingen blir klarert, når man har forsket nok på det, og man kan anbefale fra offentlige helsemyndigheter, så er det klart vi er takknemlige for å kunne foreslå dette for de medlemmene vi har. Etter å ha sett innslaget på TV 2 i kveld, hvilke spørsmål satt du likevel igjen med da? Vi så jo det at det var 2/3 som ble bedre. Hvor lenge den bedringen varer, om de blir helt friske eller ikke, det vil jo tiden vise. Og så var det en gruppe som da ikke fikk hjelp av medisinen, og hva kan da hjelpe dem? Dette vil vi jo få svar på etter hvert som forskningen går videre. Så jeg håper jo inderlig at det nå blir bevilget penger til å forske mer på dette sporet her. Tror du det vil være bred faglig enighet rundt dette? Jeg tror noen har hatt et annet bilde av hva ME er. Men for de som har sett at det har vært noe galt med immunforsvaret, og som har tenkt disse tankene om at det må være noe autoimmunt med de pasientene de har sett, så tror jeg det gir godt håp til mange. Er det mange som er rammet av ME som har kontaktet dere i kveld, og hva har de sagt?
Telefonen har ikke stått stille, og folk veldig begeistret, og de tør nesten ikke håpe på at det går an å få tilbake livskraften og være fysisk aktiv som denne nydelige jenta som bar sin kano og var full gang I livet igjen. Jeg kjenner jo de som ligger I mørke rom alene og som ikke klarer å stelle seg selv, og som kjempesyke og alvorlig pleietrengende, og veldig mange andre som ikke har noe annet liv enn å ligge hjemme på sofaen sin. Så for dem så har det jo vært helt, nesten for godt å være sant, og se at kanskje medisinen ikke så langt unna. Da får vi håpe at det ikke for godt til å være sant. Anette Gilje, generalsekretær I ME-foreningen her I Norge, takk for at du var med oss. Takk skal du ha.